www.hurtigrutemuseet.no. Sten Magne Engen fra Stokmarknes. Du er noe så fint som museumsdirektør og skipper. Ja, altså, jeg kan ikke godt si det sånn. Jeg kaller meg som regel som daglig leder. Men så er jeg også styreleder, så det er jo et lite museum, sånn i den forstand. Hva er det du er museumsjef for? Ja, altså, det er jo hele Hurtigrutens historie er jo samlet inn i museet. Pluss at vi har to museumsskip. Det er vel et nesten et helt som står på kaja, som heter Finnmarken, fra 1956. Og så har vi i tillegg så har vi en del av Finnmarken fra 1912 som står på kaja inne i et hus. Og da, det jobber vi med nå fremover. I 2012 så hadde vi 60.122 da stod på televerket. Innland og bygd er det mye av på norske museer. Er staten engasjert i ditt tiltak for å ta vare på Riksvei nummer 1? Altså når det gjelder driften så er ikke staten med helt tatt. Jeg har ikke sett, den viktigheten av å ta vare på den delen av norsk kultur som Hurtigruten representerer. Vi må jo bygge, vi må jo verne om den Finnmarken vi har i Stokmarknes, så at vi får den inn i et bygg, så vi kan ta vare på den for all fremtid. Det du egentlig ber om er å få et tak over båten din? Ja, et tak og et hus over båten, rundt båten. I glass helst, sånn at det vises fra utsida. Da er alle hjertelig velkommen til å besøke Stokmarknes og Hurtigrutmuseet, men først gå inn på www.hurtigrutemuseet.no.